Ikke noe dovere på oss. Da blir det Ondas nest, da. Mye vind. Mye vind. Rampestreken. Skulle egentlig gått tre dagers tur I Dovre. Men der var det 21 meter per sekund vind. Det ikke noe særlig når man har telt fra jula. Man dro heller til Børre og Romsdal. Nydelig. Mer spesifikk Romsdal. Mm. Kanskje Norges fineste sted. Bare se her. Ferden videre til Geiranger fjord. Geirangerfjord, omsider, etter en fin tur over Trollstigen. Men, de 18 plassene vi hadde tenkt å campe på, var det ikke lov å campe. Så da måtte vi sjekke inn på en campingplass, I stedet for.